så hvem kan med forstanden i behold tro på Gud? Og så tenk over det. Dersom Gud faktisk eksisterer og ønsker en relasjon med alle mennesker, sånn som kristne hevder at han gjør, hvorfor viser han seg ikke bare? Altså, hvorfor skriver han ikke på himmelen «Jeg eksisterer, følg med», eller «Made by God» under føttene på alle mennesker? Hvorfor gjør han ikke en ørliten innsats i å gi bevis av seg selv? Også i møte med den overveldende mengden av lidelse, død, smerte og katastrofer som preger vår verden, så er det vanskelig å fremdeles tilbe og ære en Gud som skal være god, allmektig og allvitende. Og så tenk over det. Akkurat nå et sted i verden så utspiller det seg en enorm katastrofe som ødelegger byer, som destruerer samfunn og som river familier ifra hverandre. Og Gud, som kan stoppe det, virker tilsynelatende å være interessert i å gjøre det. Ikke bare er det å tro på Gud uten grunn, det er grunnløst, men det er også tar oss tilbake igjen i tid. Altså, den feiler totalt å ta på alvor at vi lever i et opplyst samfunn i 2021, hvor en gammel bok ikke bør være en moralsk veileder for oss. Vi vet mye bedre i dag. Nei, jeg har ikke blitt en ateist. Jeg er en kristen. Og som kristen så tror jeg på en rekke spektakulære ting. At det finnes en Gud som er skaperen av universet, som elsker alle mennesker, og som har vist seg i Jesus fra Nazaret, som stod opp fra de døde. Men jeg er så opptatt av at min tro skal være troverdig. Så min tro verdig. Og sannheten tåler alle spørsmål. Om Jesus virkelig er sannheten, så tåler han selv de mest utfordrende, vanskelige spørsmålene vi har å komme med. Og vi har samlet en rekke av disse spørsmålene som vi hyppig blir stilt som kristne i vår tid. Så har vi samlet en rekke dyktige kristne tenkere og formidlere til å ta oss gjennom dem. Velkommen til Apologetikkvelder i Oslo 2021-2022.